Vi har kjøpt 600 000 som vi har fått godkjent. Så det gjenstår å se da, om vi klarer å overoppfylle gjennom å bruke Kyoto-mekanismen. Ansvaret for miljøproblemene publiseres stort sett ned på individnivå. Det er ingen større samlende bevegelse som er satt i gang, hvor vi virkelig kan føle oss som en del av noe større. Hvor vi kunne føle at vi kunne bidratt som noe annet enn enkeltindivider, ikke sant? Det er ikke noe lederskap som peker på en virkelig en annen retning. Det slenges ut noen, holdt på å si, vakre ord. Men hvis vi skal ta disse problemene i noe grad på alvor, slik de er skissert opp med de scenariene som fortsetter nå, hvordan landsfader er det, hvilken retning er det landsfaderen i så fall leder oss da? I hvor stor grad tar han dette ansvaret, nå som vi virkelig har muligheten til det? Han følger en økonomisk rasjonalitet som er fornuftig på en slik måte at en naturressurs nesten alltid er mer lønnsom når den forbrukes enn hvis den bevares. Innenfor en måte å tenke på er jo dette fornuftig, men hvis du har et langsiktig perspektiv som en virkelig politiker bør ha, så er ikke dette særlig gunstig. Det er en administrator som følger, han er veldig dyktig innenfor en viss rasjonalitet, innenfor en del, en viss måte å gå fram på, men han er av politiker, vil jeg heller si at han er av den typen som den berømte franskmannen som sa en gang, liksom når han så at folket demonstrerte mot et eller annet, si meg hvor folket går slik at jeg kan lede dem dit. Jeg synes ærlig talt at Stoltenbergs pass må påskrives litt mer, altså vi har muligheten nå til å gripe tak i det her. Det er en mangel på visjoner her, og en delvis selvgodhet som jeg synes er skremmende, altså. Jeg kan kanskje komme inn med, ja, det var jo Øystein Dahle fra blant annet Turistforeningen, han etterlyste jo i sitt klimapolitikkens Winston Churchill, som er en som bare kan love blod, svett og tårer, men kanskje litt mindre dramatisk, fordi vi kan fort ende opp med klimapolitikkens Stalin i stedet, men du har jo, men hva med Gunnar Knudsen, altså den norske statsministeren for ca. 100 år siden, som jo la en plan for energiforvaltning som gjelder, har gjeldt helt fram til i dag. Altså det går an, også innenfor realpolitikk, å tenke langt det de gjør det. Martinsen. Ja, altså jeg kommer ikke til å omtale igjen som landsfaderen. Jeg har aldri gjort det, og kommer ikke til å begynne å gjøre det i kveld heller. Jeg har ikke sett at noen har skrevet det, men det så være. Men det er klart, altså, vi kan ha ganske mange og lange diskusjoner om hva som er riktige og kloke tiltak, hva som ikke er det, balansen mellom ute og hjemme, markedsbaserte virkemidler, styringseffektivitet, osv. Men det er klart at det er et eller annet med. At vi ikke er, altså vi må ikke drive å trekke hverandres motiver og moral og engasjement i forhold til å få løst klimakrisa i tvil. Man kan godt være uenig i den strategien som Jens Stoltenberg som person og Arbeiderpartiet som parti og vi som flertallsregjering har lagt opp. Det er helt greit. Altså det kan vi godt diskutere, men å framstille det som at her prøver man egentlig liksom liksom lure folk, og at det man driver med ikke er helt, altså vi som er en av statsledere som har brukt mer tid på å reise rundt, prøve å få til global avtale, prøve å få til tiltak som faktisk monner, enn Jens Stoltenberg. Den statslederen finnes nemlig ikke, og så kan vi diskutere mye om hva som bør gjøres hjemme, men det er klart at det å for eksempel da, inngå en avtale med Sør-Afrika om å rense en punktutslippskilde der som slipper ut mer enn hele Norge til sammen. Det er ikke bare tull å gjøre det. Dette er viktige, store ting som monner. Og jeg kommer ikke til å gi meg på at det faktisk er sånn, selv om vi kan ha mange diskusjoner om hva som skal gjøres i Norge. Replikk til han som ville ha en sterke hjem. Jeg er enig at det har gjort litt, men se dette i perspektivet vi snakker om her. Se det innenfor den konteksten jeg er i. Er det gjort nok? Er det gjort noe som står i forhold til den utfordringen? Og den posisjonen og det historiske ansvaret Norge har?
Skal jeg bare svare kort også? Ja, for jeg tror at vi aldri sett i lys av den situasjonen vi står oppi, kommer til å komme dit at vi lener oss tilbake og sier at nå har vi gjort nok. Aldri. I hvert fall ikke i min levetid. Damen i turkis. Ja, takk. Jeg heter Bente Bakke og var miljøpolitisk talskvinne for Høyre på 80-tallet. Og gikk inn for at Norge skulle satse tungt på utvikling av miljøteknologi. Og det var ikke Arbeiderpartiet veldig mye interessert i den gangen, bare siden du sier at det var at han vokste. Så Høyre har faktisk fremmet forslag om det i siden, og det ble ikke... Ikke vedtatt, for det var ikke veldig mange andre partier den gangen som så muligheter når det gjelder miljø. Og det tror jeg man må bli flinkere til. Jeg må si at jeg synes Astrup har gjort en veldig god jobb så langt for Høyre der. Men det som provoserte meg var litt grann når du skrøt av Stoltenberg som reiser verden rundt og snakker om miljø og klima. Det skal han ha ros for. Men han er faktisk statsminister i Norge. Og han har nå sittet i 4,5 år og ledet en flertallsregjering. Som Ingeborg Gjæren var inne på, det er en helt unik situasjon for å få igjennom tiltak som kanskje kan synes upopulære blant befolkningen. Og den muligheten har han ikke benyttet seg av. Bortsett fra å tvinge gjennom et flertall for å forbruke biodieselavgift. Det er på en måte det eneste virkelig miljøbragd Stoltenberg har gjort. Og det er vel ikke alle som synes det var så bra. Så der brukte han flertallsmakten sin. Men jeg mener dere i Arbeiderpartiet og i regjeringen må bruke flertallsmakten deres. Nå, mens dere har den, og faktisk også får støtte av det meste fra opposisjonen. Hva er status etter dette København-møtet? Er det sånn at, som jeg tror jeg kan fornemme, at de globale løsningene og de internasjonale perspektivene har fått et skudd for baugen, og at mange tenker mer om ikke lokalt, så derfor nasjonalt igjen? Er det ditt inntrykk, Astrup? Ja, det er mitt inntrykk, men jeg tror... Hva er det i så fall? Det kanskje greit nok? Nå skal jeg gi Jens litt ros, faktisk. Det er ikke ofte, men det som nå gjøres blant annet med bilaterale avtaler, gå på skolen, gå i andre sammenhengen, for å fornufte mellomspill mot det som må bli en global avtale. Men for å komme dit, så må man kanskje jobbe litt stykkevis i det, fordi dette er mer krevende enn det man kanskje så for seg for å kjøpe noe. Og en måte å gå frem på kan jo være at man blant annet har en mer sektorvis tilnærming til et kvotehandelssystem. Altså kan man få med noen sektorer i Kina, om ikke hele Kina, så vil det være et viktig skritt i riktig retning. Så det er en jevn playfield innenfor hver industri? Kvotesystemet gjennom det virker, og dersom man kan innlemme andre sektorer i andre land i en sånn, et felles kvotemarked, så det vil være... Hva har det vært snakk om da? Hva slags sektor? Ja, man kan tenke seg spesifikke industrier i Kina, altså aluminiumsindustri, stålindustri eller den type ting, som kan innlemmes i et globalt cap-and-trade-system. Det kunne vært en interessant tanke. Men der har jeg inntrykk av at det jobbes ganske bra, og jeg vil si at jeg har ikke noen tidspunkt kritisert den innsatsen regjeringen gjør ute. Jeg bare sier at det kan ikke være noen erstatning for å gjøre noe hjemme. Altså, vi har et klimaforlik å forholde oss til, og foreløpig så gir regjeringen blaffen, rett og slett. Jeg sier ingen tegn til at man ønsker å gjøre noe. Og da jeg tok opp stilte spørsmål til statsministeren i spørretiden her forrige uke, så sa han at klimameldingen skulle basere seg på hva vi fikk ut av Meksiko. Meksiko handler om internasjonale forhandlinger. Det er ett løp, og så er det vi gjør hjemme. Det er annet løp. Helt uavhengig av hva som skjer ute. Kjempebra å være i Sør-Afrika. Fantastisk. Flott med regnskogprosjektet i Amazonas. Men vi kan altså også gjøre det hjemme. Og der skjer det ikke noe. Uansett hva som blir sagt her. Bare ta dette for rekkefølgende. Det er det samme spørsmålet egentlig med det internasjonale versus det mer nasjonale, globale versus det nasjonale.